Silly inne på chatten og skriver i store bokstaver gira på Ylvis. Og da passer det jo ikke bedre at Skolefri Live har fått besøk av Ylvis! Velkommen, Bård og Vegard. Silly, var det hun het? Silly. Det min favoritt så langt. Yes, og det kommer flere. Takk. Det kommer flere. Dere gått i gang med sesong 5 av I kveld med Ylvis Live. Hvordan det? Nei, det beste sesongen hittil, beste program som går på TV Norge. Alt helt fantastisk. Så dere blir bare bedre og bedre og bedre? Vi blir bedre og bedre for hver dag som går. Er du enig, Bård? Ja, Vegard har hatt noen dips. Men har kommet seg opp igjen. Jeg har også hatt noen dips, men i år vi ganske på. Det var litt low de første 4 sesongene. Ja. Kommer seg nå? Ja, men på det 5. skal det skje. Ja. Så dere sånn at dere coacher hverandre litt og gir hverandre tilbakemeldinger underveis? Gjør vi det? Nei. Vi egentlig ganske sånn at vi har et sånn felles mål. Det sånn flat struktur. Liten terskel for å si ting. Ja. Og så det litt deilig, for vi blir veldig lite såret. Vi har på en måte bare sånn felles ambisjon om at vi skal lage et bra program. Sånn at hvis det for eksempel best for ideen at det jeg som gjør det, så sier jeg til Vegard, kanskje heller jeg gjør det. Og da blir ikke han sånn, hvorfor gjør du det? Hvorfor sier du det? Du har gjort kjempemye, det egentlig min tur. Men det det hjemme. Han gjør det til kone når han kommer hjem. Ja. Men det mange på chatten som lurer på om dere krangler mye. Gjør dere det? Nei, det gjør vi ikke. Nei. Så men det søskenkjærligheten og så videre, det går greit? Nei, det profesjonelt. Det profesjonelt? Ja. Dere ikke søsken? Jeg krangler ikke med noen andre på jobben heller. Du gjør ikke det? Nei. Men det ikke litt lavere terskel for å krangle hvis det broren din? Jo, litt grann. Det blir kanskje litt... Jeg vet ikke, vi kan kanskje bli litt mer ampere, men vi merker vel ikke det som krangling, vil jeg si. Altså. Nei, vi ikke så glad i å krangle, rett og slett. Ja, men det bra. Det ikke vi heller i Skolefri, så det passer jo ypperlig. Ja. Og vi skal jo stille dere mange spørsmål fra chatten, og da det jo bare én ting å gjøre, Atle. Det å gå inn på nrksuper.no, skriv inn utfordringer, skriv inn dilemmas, hva enn du vil. Ylvis, de svarer på det meste. Ja. Og nå skal vi høre en av deres nyeste låter, A Cappella, og den fin. A Cappella med Ylvis, og Ylvis på besøk i Skolefri Live i dag. Vi kjører på. Vi tar noen spørsmål fra chatten, og da kan vi starte med et spørsmål fra Anna Marie. Så da kan vi si hei, Anna Marie. Hei, Anna Marie. Hva det beste med å være kjent? Oi. I Norge det jo ikke så bra å være kjent, egentlig, for alle synes det litt sånn rart med folk som kjente. Men det litt sånn jantelov i Norge. Skal ikke tro du noe. Nei. Du skal ikke tro du noe. Og men det noen praktiske ting. For eksempel sånn, hvis man har mistet noe, så det kanskje sånn at folk sier sånn, du, han ene som programleder, han mistet denne her, og han jobber jo her, så jeg legger den fra meg her. Som en nøkkel? Som en nøkkel, for eksempel. Okay. Men så kan det være negativt også, samtidig, sånn negativt praktisk, fordi at en gang for eksempel så kjørte jeg en produksjonsbil, altså en bil som hørte til produksjonsselskapet som vi lagde TV med, på en lang tur, og så fikk jo en fartsbot. På sånn hva det heter, fotoboks. Og så det jo veldig mange som kjører de bilene der, sånn assistent og sånn. Så jeg prøvde meg på en sånn, ja, men jeg ikke sikker på om det var jeg som kjørte akkurat der. Og vanligvis da, hvis du skal sjekke det, så må du reise til et politikontor, og så må de kanskje sende bildene. Så sa han bare sånn, det deg. Okay. Så det var det. 2700 kroner rett ut. Og dette må du betale selv? Ja. Det måtte jeg faktisk betale selv. Men det jo helt tilfeldig. Man skal jo ikke kjøre for. Nei, man skal ikke det, så det var jo, til pass. Ja, til pass. Vi har et spørsmål fra Nikoline. Hei, Nikoline. Hei, Vegard og Bård. Hva det beste minnet dere har sammen? Oi. De fleste minner vi har jo sammen. Har det noen vært best? Nja, det sånne det veldig vanskelig. Spesielt i vår jobb. Vi opplever veldig mye sånn forskjellig. Profesjonelt så vil jeg si at vi hadde en tur til Hongkong som var veldig morsom. Sånn rundt det der revegreiene der vi følte som fisk på land. Og det var mange som trodde at vi var popstjerner.
fordi vi hadde den ene sangen som mange kunne. Så når vi kom dit, så ble vi behandlet veldig sånn, måtte snikes inn på hotell, og det synes vi var veldig morsomt. Vi var 6 stykker på tur der, meg og Bård, og så 4 andre som var med oss. Og vi ble hentet på flyplassen av 4 biler, blant annet en sånn limousin. Oi. Men vi satt oss inn i samme bilen alle sammen, og det tror jeg de ble litt skuffet av. Og så var det sånn kjøre inn i søppelsjakten, sånn for det som de kalte for Lady Gaga-inngangen, sant? Okay. Sånn nede der i vareleveringen, for at ingen skulle liksom kunne se oss, og så opp og kjempefine rom og alt med sånn. Og så når vi da hadde slått oss ned, så skulle vi ut og handle nå, da var det bare å gå ut hovedinngangen. For det var jo ingen som kjente oss igjen. Og jeg var litt sånn, ja, det er jo ingen som kjenner seg igjen her. Så sto det 2 jenter liksom sånn, når jeg kom tilbake, sånn, please, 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 med ark, og jeg tenkte, ja, jeg kan skrive en autograf, jeg. Og så var det sånn, we are doing a project, a survey about hotels, can you please answer? Så jeg var, ja. Men det ga litt mersmak å få den VIP-behandlingen? Eller var det... Man blir egentlig fort lei av det, altså. Var vi fort lei av det? Ja, det var veldig morsomt med... Vi har kjørt mye rundt på sånn turné i Norge, i en sånn liten varebil, sånn 6 stykker. Det er jo mye koselig. Ja, det hørtes koselig ut. Ok, vi har et spørsmål til, og det er fra Lotta. Hei, Lotta. Hvis dere kunne hatt en superkraft, hva hadde det vært? Fordi? Ja, hvis det finnes jo veldig hvis superkraften er for eksempel at du kan gi folk superkrefter, så er jo det enda kulere. Ja, da er det mange mast på deg, kanskje da? Ja. Gi meg da, gi meg. Nei, men det er ikke så kult. Eller gi folk trygghet. Hoi! Det er jo bedre enn å fly. Men det høres ikke så kult ut som sånn superkraft. Nei, men poenget er at å fly... trygghet til alle. Det er liksom... Mr. Trygg! Kaptein Safe. Jeg ser du er utrygg. Her, trygghet! Det er ikke så... Han hadde vært godt likt. Ja, han hadde vært godt likt. men jeg tror jeg heller ville ha kunnet forutse tiden, altså se frem i tiden. Forutsett tid! Jeg har forutsett! Og da kan trygghetsmannen komme etterpå og det gjør jeg jo nå. Jeg ser jo det, jeg føler jo at 15-14 ligger rett rundt svingen her. Du har jo de evnene. Ja, jeg har de evnene. Og fly kan man jo alltid ordne på andre måter. Men hvis det er noen ting jeg hadde lyst til å få liksom bukt med av problemer i verden, så er det frykt. Ja. Jeg synes det er dumt at folk skal være redde. Det er sånn fattigdom og alt det er jo ikke bra, og krig og sånn, men at folk er redde, det synes jeg er dumt. Okay. Sånn antifrykt! Men det er jo derfor... Det blir jo trygge, ja, ikke sant? Trygghet! For jeg tror jo det at frykt faktisk er mye av grunnen til konflikter rundt omkring i verden. For eksempel... Det hadde vært bra med en Mr. Frykt! Ikke Mr. Frykt. Nei, han. Ikke han, det er nemesis. Det er nemesis, han vi skal bli kvitt. Ja. Det er han vi skal bli kvitt. Vi tar et spørsmål til. Tobias har et spørsmål til dere. Hello, Tobias. Kan vi prøve å sette dere litt opp mot hverandre for å lure på hvem er best til å synge? Ok, det er Vegard, men vi kan godt ta en. Ja. det er ikke noe debatt engang. Det er så seriøst, har dere hørt? Ja, han har hørt det gjennom alle sanger. Det er nydelig, men vi kan jo ikke si... Si en sang da. Si en sang. Ta en valgfri Justin Bieber-sang hvis dere kommer på... Ok. Ja, den er fin. What do you mean, hvis dere kan... What do you mean? Dette er Bård. When you got it, you know, but no one says yes, what do you mean? Men det der er jo midt i Vegard sin tur. Ja, men akkurat de der Vegard sin tur, kom igjen! What do you mean? Jeg kan han ikke. Nei, sant? Så hva hjelper det da? Med den stemmen din! Når du ikke kan noen ting! Livet er komplisert og sammenfattet. Jeg håper du fikk svar, Tobias. Bra. Jeg tror du er fornøyd. Fortsett å komme med spørsmål, folkens. Vi skal teste hvor godt brødrene kjenner hverandre. Barmin synger Morgan Solele i Skolefri Live. Vi har besøk av Ylvis, og nå skal vi rett og slett leke en lek, og den heter... Hvor godt kjenner Ylvis hverandre egentlig? Spørsmålstegn. Ja, et spørsmålstegn. Kan dere mye om hverandre? Ja, vi kan tror jeg vel. nok. Skuffende mye, sikkert. Skuffende mye. Vi skal allikevel teste dette. Du er klar, Atle? Jeg er veldig klar, for jeg har skrevet ned noen spørsmål om hverandre, og her er det om å gjøre å kjenne broren sin best. Okay. Klare? Ja. Vi kan starte med et spørsmål om Bård. For hva er det som gjør Bård skikkelig sint? Det som gjør han skikkelig sint, er foreldre som klandrer barn for deres mangel på oppdragelse.
Altså for eksempel at foreldre sier sånn, nei altså, de skal jo ha iPaden med seg hele tiden, vet du, og jeg prøver å si at de ikke skal ta den med, men nei da, den skal være med. Og da blir det bare sånn, gi deg da fått beskjed om å legge den igjen hjemme da! Ja, det er så sant. Det er riktig? Ja, det vil jeg si riktig. Ja, men da får du en applaus. Ja, ok, vi kan ikke gå lenger inn på det. Jeg tror vi fikk det er kult å være barna til Bård. Det kan jeg love. Kan jeg se 6-årsgrense? Nei! Du er 5,5! Du er ikke 6 før i morgen. Vi tar et spørsmål om Vegard, for hvor mange kjærester har Vegard egentlig hatt? Nei, jeg vil si det er vel 2. For han har egentlig bare hatt 1 før hun som han er gift med nå. Ok. Så det er riktig det? Du har klint Det er hun riktig. ene, men... Hvem da? Hilde. Ja, det var noe, det er lenge siden. Ja, det var ikke et langt forhold. Det var ikke et langt forhold. Men tels det? Eller er det 2? Tell som forhold? Nei. På en måte. Det var over på 15 minutter. 2 er riktig. Det er veldig charmerende. Hilde Karlsen. Ja, vi shout-out til Hilde. Det står nå 1-1. Ja. Vi går videre. Hvilken farge har Bård på trusa si i dag? Å nei, det vet jeg ikke, men det skal vi være glad for. Men skal jeg tippe da? Har han en fast farge han liker? Nei, han har mye forskjellig. Han har jo For du har vel sett hverandre skifte ganske ofte på grunn av kostymer og så videre? Ganske ofte. Vi prøver å unngå det, men... Nei, skal jeg tippe? Jeg vil jo egentlig tippe en ganske sånn hel svart løsning, altså. En helsvart en? Skal vi vise, eller? Ja, det er en helsvart løsning! Oi. Den satt som et skuddbord. Men der kunne det vært mye. Bård har jo en av de morsomste undikkene som jeg har sett i mitt liv. Og det er en jeans-undikk. Ja, den er veldig flott. Det er jo bare en sånn, hva heter det? Mikrofiber, sånn tight greie som ligger inntil og pakker alt på plassen. Men de har da trykket en dongeribukse på den. Den er dokumentert på TV. Gå på YouTube og søk på Boxershortsmannen. Ylvis. Da hadde den på meg. Ok. Jeg er ganske sikker på. Ja, men da skal vi sjekke det ut. Ok, vi tar siste spørsmål. Hvis Vegard hadde hatt bursdag i dag, hva er drømmegaven? Ja, det er jo litt vanskeligere sånn sett da. Han kunne godt ha fått en sånn her... Altså, for det vanskelig med det er at Vegard vet jo ikke hva drømmegaven hans er. Det er jo det som hadde vært drømmegaven. Noe han ikke visste eksisterte, men så var på en måte noe som var sånn, hæ? En ovn som du putter ved inn i, og så får du 3D-printet ut et bilde av deg selv i på en måte leire. Det visste de ikke fantes. Det var sykt kult. Ja, går vi for det svaret da? Ja, ovn og veddrevet 3D-printer av leire. Ja, det er mitt endelige svar. Vi låser svaret. Ja. Ja. Jeg vet ikke. Jo, det er gøy med sånne ting, altså, men det er ikke drømmegave. Nei, og det er litt kjedelig hvis vi svarer rett på alle, så gi meg feil. Men svar heller på hva er drømmegaven? Nei, altså, men det er jo litt riktig det som Bård sier, at jeg er jo blitt en mann på 36, jeg vet jo ikke helt hva jeg ønsker meg, men alt innen sånn camping og friluftsutstyr da, eller ting som har med flyging å gjøre, det er jeg jo veldig glad i. Sånn, Flycamping. Musikkinstrumenter og sånt. Og du hadde blitt glad hvis du hadde fått et sånt telt som hørte Cessna, sånn så du kan lage telt av vingene. Ai. Det hadde jeg blitt glad for. Ja. Sånn, for Vegard flyr jo småfly. Ja. Så hvis han har fått på en måte sånn telt som du bare spenner fast under vingen, sånn at du kan liksom lande flyet ditt, slå opp telt og sove under. Tror jeg det er fint. Og det som er fint med flyvinger er jo at de har sånne her små hull under vingen der vi sjekker om det er vann i bensinen. Så midt på natten der så hadde det sikkert dryppet litt sånn flybensin ned i pannen på oss og sånn. Det er koselig, ingenting som er koselig enn det. Ingenting som er koselig det, men da kan vi jo konkludere med at dere kjenner hverandre veldig godt, egentlig. Ja, vi gjør det. Og så tar vi noen dilemmas om ikke så alt for lenge. Faded synger Alan Walker i Skolefri Live, og nå er det tid for... Den er... Nei! Jeg skal nå... Hva skal jeg velge? Det var litt sånn trick, for jeg har lyst til å gjøre begge deler. Dilemmas. Skal ha dilemmas med dagens gjester, Ylvis. Er dere klare? Ja. Ok. Vi starter med et... La. Det er viktig det. Ja, er du klar nå?
Jeg er klar. Ja, jeg er klar. Det er bra. Ok, da starter vi. Vi har et dilemma fra Dyveke, så vi kan si hei Dyveke. Hei, Dyveke. Hei, Dyveke. Aldri mer I kveld med Ylvis show, eller stinke fisk resten av livet. Aldri mer Ylvis show. Så dere vil ikke stinke fisk? Nei. Er det rart, det? Ja? Nei, var det pussig? Men det er det at dere må gi opp showet, da. Det var det Ja, som var men litt nå trist. finner vi på noe Vi annet. kan vel lage et annet show, kanskje det? Det er ingen som lukter gjennom TV-en. Nei, vi har jo Et helt liv utenfor. Helt liv utenfor. Barna våre, for eksempel, vil jo ikke sette pris på det. Nei, jeg synes den var lett, jeg, altså. Den var lett. Ja. Men hva bryter det ned noen sånn illusioner om at vi lever, altså vi finnes bare fordi at Ja, vi det skal kan lage hende det. det er litt som å si at julenissen ikke finnes. Ja. Hvem vet? Nei. Du vil at de altså, skal men gå det er rundt bare og lukte fisk, da? Ja, men jeg tenkte på showet! Show must go on uansett. I natt klokken 1 så gikk jeg rundt på Botanisk hage med en bøtte med sild. Ja. Og den luktet forferdelig. Ja, ok. Og da tenkte jeg, dette er jo ikke, det er ikke så ofte man har med rå fisk å gjøre lenger. Jeg hadde en hel bøtte. Ja. Og det var nok for meg. Luktefisk vil man ikke. Nei, ok. Nei, men da vet vi det, Dyveke. Vi tar neste dilemma. Og det kommer fra Mase. Hei, Mase. Masse. Slutt å synge, eller gå uten bukse resten av livet. uten bukse. Ja, alle bukser da. Altså, alltid måtte gå i boksershorts, eller kan man gå med shorts og flytte til Bermuda og bare synge hver dag, for du har shortser på, og det er fint behag. Ja, det er en mulighet. Det er en mulighet. Det står ikke shorts. Hvis du måtte flytte til Bermuda for alltid, så måtte man jo ha sunget mye da, for å liksom kompensere. Så man hadde blitt The Singing Man of Bermuda. Singing Man. Ok, vi tar neste. Ok, i kveld med Ylvis Live må kutte ned. Dere er nødt til å sparke... Magnus. Magnus eller Kalle må gå. Hvem vet vi nå, men hvorfor? Hvorfor det, Bård? Magnus har hatt det for lett. Har han det? Ja, altså Han har kommet veldig lett til det. Han kom seilende inn, og vi tok han til oss. Han lå jo i en kjempestor kurv utenfor kontoret vårt. Ja. Og han er jo veldig ung og har allerede fått er med eget program. Og Han er som en sånn kengurufoster som har ligget i en sånn varm, myk pung ja. på magen vår. Ja, Så nå er det på tide at han hopper ut og prøver å finne veien. prøver å finne veien selv. Men dette var jo bare det er jo bare et dilemma. Ja. Men det er et poeng likevel. Ja. På tiden nå, Magnus. Vi har et dilemma fra Martin. Hei, Martin. Hei. Er det lille Martin? Det er kanskje lille Martin fra Tande på programmet. Men dette er faktisk bare til deg, Bård. Oi, så gøy. For her er dilemma. Vegard og Fantorangen er fanget av Voldemort. Hvem redder du? Og Martin da vil også vite hvordan. Ja, så her blir det jo et spørsmål om hva mine barn kommer til å savne mest. Fantorangen eller onkel Vegard. Men er ikke de blitt såpass gamle at de Nei, begynte for de to eldste, de er 11 og 14, de ser ikke så mye på Fantorangen. Og når de var unge, så var Vegard veldig flink onkel. Men nå, Vegard er jo ikke så flink onkel for han yngste, fordi at nå har han jo så masse barn selv. Så jeg tror min sønn ville savne Fantorangen mer enn onkel Vegard. Så jeg måtte nok ha reddet Fantorangen. Hvordan hadde du gjort det? Mr. Trygg! Mr. Trygg. Voldemort er jo bare kjip fordi han er utrygg. Ja. Han er redd. han er Jeg hadde usikker ikke på seg selv. gjort Fantorangen trygg, jeg hadde gjort Voldemort trygg, og så hadde han sagt jeg kjenner meg bedre, allting går greit, dere kan gå, Vegard du blir, men alle kan gå unntatt Vegard. Han har sånn dialekt. Jeg har ikke Han har jo en Voldemort-karakter. Jeg har ikke sett masse på Harry Potter, men jeg tror hei, jeg er Den er Voldemort. sann. Ikke kom. Du får ikke være her, Harry Potter. Harry Potter. Hva tenker du om dette, onkel Vegard? Nei, det er kanskje riktig det at jeg er like dårlig onkel for ditt siste barn som du har vært for alle mine. Ja, det er helt riktig. Men det er lasten av å få barn først. Sånn blir man. That's life. Ok, That's life. vi tar et dilemma fra Karoline, så vi kan si hei, Karoline. Hei, Karoline. Kline med en ape eller flytte til Russland? Kline med en ape. Hva slags ape? Ikke chimp. Nei, det Ikke en sånn Julius-sjimpanse? Nei, sånn litt, jo, Julius. Nei, ikke Julius, sånn Herr Nilsson. Sånn bitteliten som er Det like går ikke an det går ikke Nei, an jeg tror du merker det ikke engang. Men den tunge, mye tunge. Ja, de kan jo bare bring it on. De har kanskje sånn en kvart millimeters tunge, så
Nei, men det er jo noe med at her må man jo bare stålsette seg uansett hvilken ape det er. Man må bare tenke at her skjer det en liten greie nå i 1 minutt. Ja, men en sånn her gorilla-tjukk sak, men det er jo ikke noe artig for noen. Nei, det er ikke artig for noen, men det er noe som skjer i 1 minutt. Flytte til Russland, altså, helt alvorlig. Nei, det er ikke noe stas. Da blir det kline med en ape. Vi tar et dilemma til, det er så gøy. Ja, det er gøy. Absolutt. Vi tar et dilemma fra... Vi kan ta et dyredilemma til, for det er morsomt. Vi tar et fra Margot. Hei, Margot. Hvis du måtte velge et dyr til å følge etter deg hele tiden, hvor enn du går, hvilket dyr ville du valgt? Nei, altså når vi først snakket om aper, jeg var inne og så på et eller annet, hva heter det, en slags YouTube-video som var 10 most funny monkey videos. De er jo fantastiske vesener, små aper, når de følger etter og gjør akkurat som mennesker. Sånn, så jeg lurer på om det er godt for ape, altså. En liten herr Nilsson? Ja, fordi at, og jeg tror de er ganske nyttige også. Kan være nyttige. Hvordan da? Nei, du kan lære de jo for eksempel ta ut av oppvaskmaskinen og sette på plass ting og sånn som det der. Det kjipe er at de må gå med bleie. Ja, og den må det skiftes. Resten av livet, tror jeg. Ja. Så den er jo litt lei, den. Gikk herr Nilsson i bleie? Nei, men han var på sett. Altså han hadde sikkert en assistent. Da kjør vi. 2 minutter. Herr Nilsson, av med bløyen. Så jeg vil tatt midd. Ja. Midd, ja. Det merker man ikke. Ok. Nei. Ja, sånn. Man har en midd 2 meter bak. Skal jeg si en fun fact på det temaet som Bård er inne på nå, altså parasitter som lever på kroppen vår? At dette har jeg hørt, jeg går ikke god for kilden. Dette blir på en måte sånn Vicky Vegard. Ja. Men at størstedelen av DNA-en som vi har innenfor grensen av vår kropp, er ikke vår egen. What? Nei, det er bakterier, organismer som lever inni oss. Alt mulig slags parasitter og sånn som lever på oss, har mer DNA i antall enn våre egne celler. Er ikke det creepy? Ja, det er ekkelt å tenke på. Ja, For er det eksempel hvis du sant? tar Er en det dusj, av en eller annen merkelig grunn. Ja, men det altså, kan du bare gjøre. Det hjelper jo ikke litt engang. Nei, ikke det helt tatt. Det er jo Du har mye jo dusjet mer. en gang. Ja. Ja. Nei. Her skal vi liksom lage god stemning med Ylvis inn i helgen, og så får vi vite dette her. Nei, jeg synes det er hyggelig. Trygghetsmannen, hvor er du? Mr. Trygg, pass på bakteriene så de har det bra. Da har også du det bra. Hyggelig at du er her, Mr. Trygg. Du skal få det ønskelåt siden du redda dagen. Heter det ikke Kaptein Trygg? Kaptein Trygg, unnskyld. Det er mye gøyere med Kaptein. Mr. Trygg! Ikke Mr. Trygg. Det klinger Det var kanskje Kaptein Frykt, da. Kaptein Frykt var det, for det. Mr. Trygg har gitt meg en beskjed om at han synes at moderne musikk er så fullt av pop og rock og hip og hopp. Så han vil ha en god gammel klassisk barne-tv-låt fra da vi var små. Portveien 2. Hør på dette, unger. Dette er skikkelig god musikk. Ta en potet! Jarl Goli i Skolefri Live. Vi har besøk av Bård og Vegard Ylvis. Det er veldig hyggelig. Vi har noen spørsmål til dere, gutter. Kjør. Vi har et spørsmål fra Mikke. Hei, Mikke. Hei, Mikke. Hei, Mikke. Hei, akkurat du er helt ok. Hei, Mikke. Det er litt artig at dere synger, for dette handler om sang. Hvor mye husker dere av United States, Canada, landsangen? Mexico, Panama, Haiti, Jamaica, Peru, Republic of America, Cuba, Caribbean, El Salvador, Puerto Rico, Colombia, Venezuela, Honduras, Brasil, Guatemala, Bolivia, Tanzania, Ecuador, Chile, Brasil, Costa Rica, Belize, Nicaragua, Bermuda, Bahamas, Tobago, San Juan, Paraguay, Uruguay, Suriname, Guyana, Barbados, Guam. Det var veldig bra. Nå skulle dere fått en applaus her, men det funka ikke noen applausknappen. Ja, da fikk No in Sweden and Iceland and Finland, Germany, da One fikk dere Piece. svaret. Ja, for hva het denne sangen? Nations of the World. Nydelig. Vi har enda et dilemma fra Helene, Hei, Helene. som lurer på bare rope eller bare hviske resten av livet. Det er mye gøy å være oppe! Nå må du legge deg! God natt! Sover du fint nå? Hæ? Ja. Det er gøy, det. Jeg husker han som om det var i går! Det er helt utrolig at han har gått bort! Ja! Vi kommer alltid til å savne han! Måten han bare så på oss på! Ja! Jeg skal gjerne leie denne boken! Nei. Det blir roping, altså. Det blir 2 billetter til Bergen, takk! Har du en med kanel? Jeg må hviske spørsmål. Vi tar et spørsmål fra Nima. Ja, hei. Hei, Nima. Hvem har den beste onde latteren? Oi. Nei, vi kan prøve, egentlig. Det var Bård. Det var Bård. Var du ikke fornøyd? Nei. Vil du prøve igjen? Nei, det er ikke noe. Få bare en. Greit. Tror nok jeg for alltid vil være Mr.
For den der var bra, altså. Den var fin. Ja, den var veldig fin. Klangen den er litt igjen. Legge på noe delay og litt klang. Ja, så blir den ekstra fin. Ja. Vi kan prøve å skru litt etterpå og sjekke. Vi skal ha en diktutfordring om ikke så alt for lenge. Oi. Vi teaser den nå, lar den ligge litt mens vi da hører på... Eller... Folk skal jo hjelpe oss med den diktutfordringen, Atle. Ja, fordi vi tenker vi har to karer som er ganske gode til å skrive tekst her. Så dere må hjelpe oss inn på lærerchatten. Skriv inn hvilket tema du mener Ylvis skal skrive et dikt om. Så kan vi bestemme sammen. Før det så skal vi høre nok en ønskelåt, og den er din, Vegard. Ja, du holder litt igjen på tradisjonen til Bård der om å se tilbake igjen til de gamle Roaring 60s, og en kar som var popstjerne i gamle dager, som het Arne Bendiksen. Og han lagde voksenmusikk, men han lagde også mye barnemusikk, og dette er en klassiker som heter Snakke med dyrene. Snakke med dyrene, Arne Bendiksen i Skolefri Live. Vi har Ylvis på besøk, og vi skal ha et lite en diktutfordring, for det er jo det er fredag. Det er en glad dag for musikk, fest, og dere lager jo mye musikk og har holdt på med det lenge. Nå skal vi teste det litt, for dere skriver mye selv, skriver mest alt selv. Alt selv. Nå har vi bedt lytterne våre komme med temas til et dikt dere skal skrive. Og vi har fått inn en del temas, Atle. Ja, jeg kan lese opp to her. Vi har en som kaller seg Ku, som vil at temaet skal være sauer. Eller Lotta, som vil at dere skal skrive dikt om pubertet. Eller så har vi en fra OK, som er en kenguru som drar på konsert. Oi. Eller Rebecca, som vil ha en om raping. Ok. Så dere kan, siden dere er gjester, så skal dere få lov å velge mellom kenguru. Jeg likte kenguru, ja, altså. Men Kenguru som skal vi skal på lage det sammen, eller hva? Nei, det er rett og slett godt spørsmål. Dette er da et dikt-battle, så vi skal la de på chatten bestemme etterpå hvilket dikt de likte best. Ja. Men det er en liten twist. Ok. En liten twist. Den er ikke så stor. Nei, liten. Liten twist. Dere må ha med 3 ord som Atle og jeg har funnet på også. Ok, så lager en faktaboks her. Gjør det. De har fått hver sin blokk og noterer. Men vi er på tema en kenguru. Ja, må vi ha samme tema? Kanskje vi har forskjellige tema? Nei, det skal liksom måles litt opp. Da blir det lettere å konkurrere. Hva var det du kalte det? En kenguru? Kenguru som drar på konsert. Okay. En kenguru. Og dette diktet må ha disse 3 ordene i seg. Ylvis, elevrådsrepresentant og mensen. Aldri glem mensen. Ikke glem mensen. Vi skal høre musikk, og så skal vi få et dikt-battle. Nå er de så konsentrerte at de skriver. Nå skal jeg ikke forstyrre dem i det hele tatt. Ok, vi hører på litt musikk mens vi... Da er tiden ute. Vi har akkurat hørt Gonna Love You med Avicii. I mellomtiden har Ylvis brødrene laget dikt, for vi skal ha en dikt-battle. Diktet skal handle om en kenguru som drar på konsert, og skal inneholde ordene Ylvis, elevrådsrepresentant og mensen. Er dere fornøyde? Jeg mangler bare siste ordet. Jeg blir ikke helt ferdig med å innrømme, altså. Nei, men det er ikke så rart. Dere fikk faktisk bare 3,5 minutter på dere. Ja. Det var vanskelig rimord, men... Ja, ok. Vil du begynne, Bård? Vil du ha litt sånn koselig diktunderlagsmusikk? En svensk kenguru som var verdensvant skulle på Ylvis-konsert på Norges grensen. Der møtte han dessverre en elevrådsrepresentant og fikk dermed mensen. Det var det. Tusen takk. Det var alt. Hva var med konsert? Nei, jeg byttet. Jeg byttet om på det, og så var det litt sånn feil. Det er frihet. Jeg tror det er det dårligste diktet jeg har skrevet. Det var bra. Du skal få applaus. Nå trenger du trygghetsmannen selv. Jeg synes det var veldig Nå kommer redningen. Nå kommer redningen. Ok, jeg har lagd et limerick. Kanskje skal jeg friske opp litt minne hva formen for limerick er? Ja, gjør det. Det er A-A-B-B-A. Sant? Rimvers. Nettopp, ok. Dette er et dikt som heter En kenguru som drar på konsert. Det var en kenguru som ble helt villvis. Han fikk dratt på konsert med Ylvis.
Men drømmen hans svant. Da en elevrådsrepresentant knabbet billetten mens han satt og jobbet med elevrådstullvis. Men tullvis, det var et nødord. Tullvis funker. Tullvis. Ja, tror du ikke det? Jeg er nysgjerrig på hva folket sier. Det er jo de som bestemmer. Skriv inn Bård eller Vegard, eller Team Bård eller Team Vegard, hashtag Bård, hashtag Vegard. Det var en som skrev ekkelt. Men du, den gikk jeg rundt. Hørte dere den fiffige måten jeg gikk rundt det Ja, mens han skal ikke vi si at det er ekkelt, for det blir litt sånn feil. Men det er sånn, det er jo veldig intimt og sånn. Så jeg sa knabbet billetten mens han satt og jobbet med, sånn. Det er lov å gjøre sånn. Det er absolutt lov. Vi kan sjekke nå allerede i chatten. Det er så langt kommet inn. Ja, det har kommet ganske mange her. Ja, vi heier på deg, Bård. Ja, ok. Ja. Mase eller masse folk? Mase. Ikke masefolk, men mase. Ja, jeg er glad for mase. Ja. For etter det så ruller det inn bare ett navn, og det er deg, Vegard. Så vi gratulerer deg med seieren. Der kom det inn en mystikk, skriver også Team Bård. Masemystikk. Masemystikk. Veldig bra jobba, og tusen takk for besøket. Takk for at du fikk komme, da. Veldig hyggelig. Lykke til videre. Er det overalt? Nå er det over. Jeg gleder meg et halvt år. Eller, vi har en ting til, for vi har hatt en avstemning gående på livechatten vår, Atle. Vi har hatt kun Ylvis-låter i avsendingen, så det har vært en kamp over hvilken Ylvis-låt vi skal spille akkurat nå. Og så jeg tenker, altså, de sangene vi har hatt, det er Jan Egeland, Mr. Toot, Intolerant eller The Fox. Kan dere gjette hvilken sang som stakk av med seieren? 63% av stemmene. Først og fremst vil jeg bare si at det er en ære å være nominert. Ja. Det er jeg enig med min bror. Ja. Og så tenker jeg jo at det naturlige er vel kanskje at det er The Fox, men siden du stiller spørsmålet på den måten... Hva var det du sa nå igjen? Jan Egeland? Ja, Mr. Toot, Intolerant, The Fox. Jeg vet da hun, altså. Man vet aldri med unger, vet du. Nei, det er litt, kanskje Intolerance, den er litt mer sånn... Siden det er bare meg, så velger vi Intolerant. Ja. Den havna på en tredjeplass. Ja, Mr. Toot, andreplass. Ja, siden det er bare meg. Vinneren av dagens Ylvis-låt er The Fox. Det er The Fox. En klassiker har det blitt nå. Ja. Vilma skriver i chatten, kan dere feste til neste låt? Vilma, det skal vi prøve å få til, for nå er det fredag, og nå er det helg. Tusen takk for besøket igjen, og masse lykke til videre med showet. Tusen takk for oss! Vi går inn i helgen med denne.